Og Simon, mitt hjerte blør for deg. Mitt også. To nederlag. Se mørkt ut nå. I Fiskeruta Minisjef skal vi knekke den ultimate koden. Og få barn til å elske fisk og sjømat. Vi har derfor utfordret Simon og Maybritt, kjent fra Masterchef, til en episk konkurranse. Og dommerne? Jo, det er deg der hjemme, og de mest kresne middagsgjestene som finnes, nemlig barn. Denne uka blir Simon og Maybritt utfordret til å lage magi ut av tunfisk. Men hva har du lært av tilbakemeldingene? Hva skal du lage nå? Nå skal jeg lage en tunfiskbiff som er marinert i soya, litt flambert. Og så skal jeg ha noen hjemmelaga trøffelchips ved siden av. Jeg skal lage tunfisktaco, råmarinere tunfisken og i tacotubs, guacamole, hjemmelaget salsa, rømme. Kanskje jeg tar litt revet ost. Så det blir taco. Det blir sånn tacofredag på en litt mer fancy måte. Ja, da setter vi straks i gang. Maybritt og Simon har kun 30 minutter på seg til å lage ferdig retten sin. Dette skal også være noe du rekker i din travle hverdag. Klar, ferdig, gå! Chipsen er løvtynn. Selv du klarer å tygge det her. Så det blir nok godt. Har du prøvd å spille på mandolinen? Nei, mange har gjort det. Det som er viktig når jeg skal lage en ceviche, er jo at de bitene ikke blir for grove. Åh, det er så mørkt og godt. Oi. Åh, den var myk og fin. Kjenn den lukta. Trøffel. Ja, deilig. Og så grønn. Litt sånn grønn. Grønn trøffel. Tunfisken, den skal jo bare steke litt på hver side, så steker den på veldig høy varme. Jeg er nesten like høy som den. Og 3, 2, 1, stopp! Der er tiden ute. Du er din juksemaker. Slik ser Simon sin rett ut, og slik ser Maybritt sin rett ut. Det her er noe av det beste jeg ser. Ja! Ok, lukt på det. Lukter når pappa lager taco, bare... Bedre! Da skal barna først smake på Maybritt sin rett. Hvordan greide du å spise den så intelligent? Jeg måtte jo knuse hele greia. Otter. Terningkast. 8,5. Det var helt vidunderlig, så jeg gir den 9,5. Jeg synes den var ganske god, så jeg gir den en 10. Oi. Og så skal barna smake på Simon sin rett. De var så gode! Og jeg liker veldig godt at det er sånn bringebær til ganske mye, fordi at bringebær er sånn surt i mens det er veldig søtt. Det er akkurat som å ta en hevn på noen. Først så blir man glad. Og så er det sånn, hvorfor gjorde jeg det, liksom? En sterk nier. Kommer inn som en diger meteorit. 10 blank. Det der var skikkelig godt. Nier. Jeg gir den også nier. Hei, Simon. Endelig vant du. Yes. Endelig. Det var gøtt for deg. Det var på tide. Ja, kanskje måtte vi trøste han litt, altså. Bravo. Stem på retten du synes var ukas vinner, og bli med i trekningen av flotte premier fra Fiskeruta. Se dagens oppskrifter på fiskeruta.no